Hei, god fredag. God fredag. Det har vært en fantastisk uke. Det er i ferd med å bli en enda bedre uke for folk fra Tønsberg, blant annet. Hei. God helg til alle i Tønsberg. Vi skal tilbake til Tønsberg, men først skal vi hit. Først skal vi snakke om kveldens underholdningstilbud på Big Dipper. Det består av Leadfoot, som spiller her hos oss klokka 17.00 i dag. Team Scott McConnell har laget sin syvende platte. Det er en rå og deilig skive i skjæringspunktet mellom americana og blues. Han har jo en helt særegen formidlerevne. Mye levd liv i rillene, som vi pleier å si. Og det som er nytt på denne platten er at han har med seg band. Det bandet er ikke med på her til oss i dag. Så her blir det sånn effektpedaler og umiskjennelig Leadfoot-show. Klokka 17.00 i dag, anbefales. Signerte platte finnes på bigdipper.no. Fantastisk artist. Gleder meg til å få besøk. I morgen får vi besøk av trioen Maridalen. Dette er en jazz-trio som vi har fulgt gjennom deres tre album. Nå har de begått sin aller beste hittil. Det er Gressholmen. Den er spilt inn på Gressholmen. Denne vakre øya i Oslofjorden, der du kan gå til vår tidligere kollega Anne Marte og kjøpe deg en iskald øl og noen reker. Dette er musikk som, det er et sted som skaper stemninger, denne øya. Her hit om Maridalen og spilt inn platte, så er det sammen med blant annet Erland Dahlen, som er med på litt perkusjon og sånne ting. Stemningsfull, litt sånn naturinfluert og veldig sånn myk, organisk jazz. Dette skal vi få høre helt akustisk i morgen. De har tatt utfordringen, vi hadde ikke noen tekniker. Maridalen, de lar seg ikke affisere av det. Så de spiller akustisk, sånn som musikk skal være, helt bare rett ut i rommet. I morgen hos oss klokka 14.00. Det blir selvsagt mulig til å få signering. Dette er virkelig bra musikk, og vi anbefaler alle å komme. Simon er kanskje ikke akustisk, sånn som musikk skal være, men de er fra Tønsberg, sånn som folk skal være. På baksiden av coveret til Simon så er det et bilde av Tønsbergs svømmehall. Her står bandet linea opp i det er vel Bjørn Oppsal som har tatt disse bildene. Det er veldig sånn rørende for en Tønsberg-gutt å ha et nytt album med Simon i hendene. Dette er min oppvekst og ungdom i byen. Og rett og slett en latterlig god plate som ikke kommer til å skuffe noen Simon-fans. Dette er hardt og mørkt og episk. Det er ganske flott å høre det igjen, altså. Og ja, jeg synes Simon holder i den bagasjen som Kent tok videre på en langt bedre måte enn det Kent noensinne klarte. Virkelig. Dette er et ambisiøst og sannsynligvis svært gjennomarbeidet album. Hvem skulle trodd at de noen gang kunne komme tilbake? Og dette er alle fem originalmedlemmene. Du slutter ikke bare i band i Norge, vet du. Du fortsetter på en måte bare i band. Og hvis du har hatt lang pause, så betyr det at da har du liksom tenkt band hele tiden. Og så samler du den for å spille en plate. Og så bungner det. Jeg tror som er favorittlåten min på den skiva her, Jakob. Kollaps. Nei, det kunne det vært. Det er den som heter Tønsberg, der Marius Roth Christensen får lov å bruke sin operarøst til å lage en sånn hymne til Tønsberg by. Dette er vakkert. Heia Eik, og gratulerer med nytt album, Simon. Hei, hei, hei. Har vi flere forskjellige versjoner, eller? Du, det er så mange versjoner at vi, ja. Picture disc. En såkalt Deep Purple vinyl. Ja, det må det være. Og det er jo veldig mange som kommer til å spørre, har dere noe Deep Purple vinyl? Men vi kommer til å prøve så langt det lar seg gjøre, og da servere resonans med Simon. Ja, og dette er den sjeldneste. Bestill nå, så får du med signert innlay, som har vært i Tønsberg, blitt signert og kommet til oss, ikke sant? Det er helt riktig. Alle har signert. Modou Mukhtar. Modou Mukhtar. Fra Niger. Dette er rocken tatt til Niger og grundig riffa gjennom, jeg tror det er Fendere. Er rocket farlig i 2024? Ja, åpenbart. Om du bor i Niger og befinner deg midt i en slags borgerkrig-lignende tilværelse, der blir Modou Mukhtar bandet, Modou Mukhtars musikk til. Og dette er helt rått, deilig afro-rock. Ja, det kan du si. Det er jo hardrocken tatt i med andre krefter som gjør at hver gang de går over i den mer sånn riffingen som ligger naturlig for dem, så blir det noe annet enn det du er vant til å høre på. Dette er rockeplata for deg som har 5000 rockeplater fra før og gjerne vil ha en som tar deg til et litt annet sted, og du vil gjerne at det skal være i sammenheng med effektpedaler. Ja. Veldig gøy.
Dette er diskoplatta for deg som har mange diskoplatter fra før, men som trenger en litt moderne en. Dette er Dua Lipas tredje album. Hun er jo en herlig figur. Fantastiske podcaster, fantastiske låter. Hun er jo så utrolig imponerende. På denne platta her. Denne platta her skulle liksom ifølge presseskrivene være hennes hylles til sånn type sånn Massive Attack og Primal Scream, Oasis og Blur, hennes britiske ungdomstid. Men har vel egentlig bare blitt en discoplatte. Med regnspikka pop-hits og store, store refrenger. Og Kevin Parker fra Tame Impala er med på en låt, i hvert fall en låt. Uten at jeg egentlig kunne høre noe som helst til det, men det er vel sånn det skal være. Stinker vel penger, ikke? Veldig bra. Ja. Vestafrikansk disco tatt til England og deretter trøkket ut på et kredibelt amerikansk indie-selskap i Sier noe om Ibibio Sound Machine. Ja. Vi har glemt noe jævla viktig, Jakob. Hva da? Lemon Twigs-plata, eller? Hva er det jeg tenkte på? Tenkte på det, ja. Ja, Lemon Twigs er på bil. Er på bil? Er på bil. Hva betyr det å være på bil? Du, det er sånn plateselskap-bransjeprat. Ja, den er på bil. Den er på bil. Vi har fått faktura, vi har blitt bedt om å betale for den, men den er bare ikke ankommet enda. Så den er på bil, og vi siste nedtrengelse til på at den er i området her ved Alnabru. Den skal igjennom her og inn til Oslo for å leveres til vår platebutikk snarlig. Kommer natt av dagen, Lemon Twigs, kanskje når du ser denne videoen, så er den grønn i vår nettbutikk. Da er det bare å bestille, for det er en av årets aller beste platter for deg som liker harmonirik popmusikk med gitarer og deilig tidsmaskinmusikk som Lemon Twigs nok en gang har laget. Som om Beach Boys oppførte seg OK mot hverandre og lagde powerpop. Ikke sant? Det låter litt sånn. Brødre som fungerer sammen, som lager deilig musikk. Sia, er det bare å høre om. Underlærte og overbegavete. Sia, ja. På andre siden av platta, så var det... På andre siden, så er det... Det er så mye så gjester her! Hvordan får det med seg alle disse folka? Paris Hilton er med. Mm. Chaka Khan. Kylie Minogue. Kylie Minogue er med. Det var ganske bra, da. Ja. Mm. Sia, hun, det er hun som synger omtrent som Rihanna. Hun skriver større hits. Kamasi Washington, etterlengta comeback. Ja. Eller ny platte. Mm. Veldig mange som har lengta på den. Særlig Thundercat og André 3000 som er med og spiller. Men høydepunktet for meg er den Garden Path, hvor han raljerer med saksofon. Altså Kamasi selv, da. Ja. Mm. Et variert og kult album. Kamasi kommer til operan. Da Kamasi var på Øya-festivalen, så kom han og signerte plater på Vidipper. Mm. Og det var helt... Det var kanskje snakket om før, men da han kom skridende ned i sin store kaftan i en sånn vanvittig gjørmeføre, og så sklei han nedover, nedover skråningen der. Og de første... Det første halve sekundet hvor han var inne i Big Dippers telt, det tilbrakte han i en halv meter over gulvet i vannrett stilling. Ja. Og så smalt han ned i gulvet. Bang! Hele mannen. Vet du hva Stine sa til han? Nei. Are you hurt? Vet du hva han svarte? Only my pride. Only my pride. Only my pride. Det gikk bra med han. Han kommer til operan. Han kommer til operan. Jessica Platt har laget sin fjerde platte. Mm. Hun er en favoritt her på bruket med sin... sin psykedeliske folk-pop. Særingen stemme. Veldig særingen stemme. Litt sånn chanteus fra en svunnen tid stemme. Og denne gangen har hun laget litt sånn... Det er utrolig mye ekko på denne innspillingen. Inspirert av sånn Phil Spector og det er sikkert kompisen hennes i Brian Jones' Massacre. Ikke sant. Kjempefin plate. Mm. Bra. Vi skal videre til en skikkelig luring. Kai von der Lippe og hans Why Kai. Dette er en veldig kul platte. Norsk utgitt på... Det er ikke utgitt på Jossland, tror jeg det var. Det er gitt ut selv. Gitt ut selv. Kom hit, men... Release party på Jäger i kveld. Dette er klubbmusikk, men altså, synt og pianobasert. House-influert og men melodisk, organiske trommer. Kristian Engfeldt har tatt opp trommene. Dette er en trommer som heter Elias Tafjord, som spiller på platta. Han har med seg Daniela Reis, er faktisk med på noen instrumenter. Og det er veldig sånn
ja, oppløftende og vakkert og fett og dønn originalt. Hva kan høres i bakgrunnen akkurat nå? Da må du høre godt etter, for det er ikke Tono kommer og tar oss, eller hvem det er som skal ta oss. Spotify, ikke eller? Si det til Tono! Nei. Goran? Goran Karfies, han er en kjent og kjær svensk jazzmusiker, som aldri er redd for å gå utenfor noen som helst boks. I hans True Peaks Orchestra så spiller han med, det er en kvartett, så vidt jeg har skjønt, spiller med, ja, det er sånn musikk som henger seg opp i en groove, og så blir det litt sånn, hva skal jeg si, blir det repetitivt? Altså litt sånn krautrepetitivt, ja, da, på en god måte. Han er ikke redd for å være tiltalende heller. Han er ikke redd overhovedet for noe ting. Så... Han har laget de vakreste melodier tidligere, det gjør han også her. Folkemusikk-influert. Veldig fin platte. Elitedivisjonen av svensk jazz. Men her skal vi til elitedivisjonen av norsk folkemusikk, og dette er absolutt ypperste vi har av norsk folkemusikk som... Vi må huske å si hva de heter, fordi at det stokker på coveret. Morgonrode. Morgonrode, det er da morgonrode. Den timen på morgenen, da himmelen er sånn rød. Det er morgonrode. Og det er hans... Det er Rasmus Jørstad. Det er Selma French Bolstad. Det er Helga Myhr. Og... ja. Dette er... Folk, dette er inspirert av gammel norsk folkmusikk, tradisjonell instrumentering, men med langeleik og hardingfeler og den slags. Det er vokal på veldig mange av sporene. Det er jo helt umulig å ikke tenke på liksom, moderbandet i sjangeren folk når man hører dette her. Det vet jeg ikke om Morgonrode nødvendigvis synes er så veldig spennende at vi sier, men litt assosiasjoner den veien får vi. Hvis du liker den type musikk, så er Morgonrode noe du absolutt må sjekke ut. Det er utrolig vakkert, det er utrolig flott innspilt av han Bård Ingebrigtsen. Det låter kjempebra. Sånn knirket og fint, og du hører liksom instrumentene ordentlig. Ja. Vakre melodier, vakker vokal. Dette er virkelig anbefalt. Er det akustisk musikk sånn som all musikk egentlig skal være? Det er det, og så er det, dette her er noe vi absolutt burde spille masse på, ja, anlegget i Schappa. Det er for å komme til å selge masse. Drit det. Kanada. Sian Blue, Charlotte Day Wilsons nye plate. Hun opererer i R&B-landskapet som oppstod etter at Frank Ocean kom på banen. Og regjerer i Kanada. Enormt svær blitt. Matmos fikk en oppgave. Vel, først så tok Moses Asch, han tok oppgaven å samle all lyd i hele verden. Ja, du hørte riktig, all lyd i hele verden. Han er selvfølgelig amerikaner, og skulle samle dette her opp i sitt arkiv. 75 år etter har Matmos fått bruk for lyden for å lage ting som ligner musikk som du aldri har hørt før. Gitt ut på Smithsonian Folkways, ser jeg. Ja. Du, da har jeg lyst til å avbryte med en liten reklamepause. Ja, så en liten reklamepause. Hva skal man gjøre når det er neste helg? Når det er neste helg, da skal du selvsagt dra på Desert Fest på Rockefeller, John D. og Revolver. Der er denne verdensomspennende rockfestivalen, tungrockfestivalen, kommer til Norge, endelig, med et helt heseblesende og hakasleppfremkallende program. Dere leser jo selv, men det er jo liksom Kadavar og Monolord og norske storheter som Slomosa og Bismarck og virkelig et program å få med seg. På Rockefeller, fredag og lørdag, så treffer dere oss på Big Dipper. Rikke, Line, Lars Rune og Ingeborg skal ha mobil platebutikk med festivalartistene, andre håra klassikere og lignende. Vi håper alle tar seg en tur på Desert Fest. Det er et sykt fett tilbud, som det er billetter i salg. Og vi kommer tilbake med en Desert Fest spesialsending på denne kanalen neste uke, der du kan få høre mer om disse program. Artistene som spiller. Veldig sterkt program. Bra jobba. Husker du AI Phoenix? Det husker alle Big Dippers kunder som har vært med og fulgt i norske albumklassikere gruppa. Fordi der har vi crowdfundet AI Phoenix. Men deres kanskje beste plate, det er The Driver Is Dead. Det var den som ga dem det store gjennombruddet i år 2000. Da ble de signet på Glitter House og fikk et stort publikum over hele verden egentlig. For sin saktegående og emosjonelle rock.
Så dette er en norsk klassiker. Norsk slowcore fra høyde... Ja. Fra iPhoenix til REO Speedwagon. REO Speedwagon er ikke norsk slowcore, men det er hits på hits på hits. Det er det. Keep on loving you. Wow. Ikke dårlig. Green Day's nest beste plate. Det er kanskje det. Er ikke noen brandfakkel, warning. Ny utgave. Yes, Kleenex. Kleenex. Mm, Kleenex, som bytte navn til Lilleput, og som var begge deler på en gang. Som en slags perfekt symbiose av Wire og The Sugar Cubes, og de skulle komme fra Schweiz. Ja. Litt overraskende. Ikke sant? Ja, bra. Bra saker. Cranes. 30 år siden Loved med Cranes kom ut. Mm. Den er ute på Musical Nylon. Ja. Er det shoegaze? Ja, det er jo på en måte litt som proto-shoegaze. Mm. Vakker og stemningsfull gitarmusikk. Drømmete. Med tilsiktet skurr. Veldig bra saker. Så dem live, husker jeg. Dette er andre plata til Saints. Garantert veldig bra. Ja, fryktelig bra. Makan. Stor inspirasjon for australiere den dag i dag. Le liaison den rose. Dette er en flott utgivelse, veldig vakkert produkt, Art Blakey sitt soundtrack til den franske filmen, og som også Thelonious Monk laget musikk til. Det er to ulike planter. Barney Weiland og Lee Morgan er med her. Yes! Hva er det du har for noe fint? Nightwish til den ene hånden, og Nightwish til den andre, og Nightwish i den tredje hånden. Nightwish! Her har vi Nightwish. Ja. Finsk power metals største eksport, antagelig. Vi har Saint Anger. Ja, Saint Anger. Den er en av de mest omtalte platene til Metallica. Ja. Se filmen om Saint Anger. Ikke sant. Det anbefaler jeg. Så Genesis, kan hvorfor du velge... ikke ta helg med Turning On Again? Genesis hitsamling, den sene perioden. Har de Melanie og Confusion? Ja, det har de. I Can't Dance, I Beg to Differ. I Can't Dance. We can't dance, men vi ønsker alle en riktig god helg. Riktig god helg, husk at Desertfest er neste helg. Neste helg, ja. Men denne helgen så skal du bare komme på Big Dipper i dag og sjekke ut Leadfoot, og i morgen og sjekke ut Maridalen. Velkommen til oss, vi har en del bra. Vi har en del bra, mye av deg på bil.